Bankkongen, og det ser veldig bra ut. Jeg er veldig fornøyd med å bli folkehelsetrener, og jeg er veldig fornøyd med at vi fikk Bankkongen. Jeg er sikker på at han kommer til å vinne mange løp til neste år. Jeg skal ikke garantere det, men jeg har et stort håp og et stort tro på det. Jeg har endelig bestemt meg for KUSK, og jeg har pratet med Eirik Høytom, da han ville gjerne kjøre, så da skal mulighetene være store for at vi skal vinne løp til neste år. Og Spankongen, han passer veldig bra inn i opplegget vårt, og har slått seg bra til ro, trener veldig fint, fungerer bra i, og går ute med flere andre hester og har det veldig artig der. Så humøret tror jeg blir bedre og bedre, så dette skal bli moro.